Da skal vi se på et nytt eksempel. Her har vi en andregradsligning, og så lurer jeg på om vi kan bruke andregradsformelen til å løse denne. Men før vi gjør det, så har jeg lyst til å se hvordan vi kan løse denne grafisk. Her har jeg tegnet opp grafen til funksjonen x i andre minus 4. Det vi lurer på er hvor funksjonen x i andre minus 4 er lik 0. Og det er der som grafen skjærer x-aksen. Og det er det samme som nullpunktene til funksjonen. Og det er det som er vår løsning på denne ligningen. Og vi ser at grafen skjærer linja når x er lik minus 2, og når x er lik 2. Da går vi tilbake til å løse denne ved hjelp av regning. Når vi ser på den ligningen som vi har her, og når vi ser på andregradsligningen som er her oppe, så ser dere at det mangler dette leddet i midten. Men det som vi kan gjøre, det er å skrive dette som x i andre, og så kan vi skrive pluss 0x minus 4 er lik 0. Og da ser vi at vi kan bruke ABC-formelen, og så skriver vi opp A, B og C. A, det er det tallet som står foran x i andre, og i dette tilfellet så er det 1, så A er lik 1. Vi så at tallet foran x, det var 0, B er lik 0, og konstantleddet vårt, C, det er lik minus 4. C er lik minus 4. Da skal vi sette dette inn i andregradsformelen. Nå jukser jeg litt, så jeg bare skriver opp andregradsformelen veldig fort. Og så kan vi sette inn tallene våre. X er lik minus b, minus, og b er lik 0. Og så har vi pluss minus, kvadratroten av b i andre, så 0 i andre, minus 4 ganger a ganger c, minus 4 ganger 1 ganger minus 4, ganger 1 ganger minus 4, delt på 2a, 2 ganger 1. Da får vi at dette blir lik 0, det bare forsvinner, men vi får pluss minus, kvadratroter av 0, det forsvinner, vi får minus 4 ganger 1 ganger minus 4, det blir 16, og så delt på 2. Kvadratrot av 16 er 4, så vi får pluss minus 4 delt på 2, og dette er lik pluss minus 2. Vi får altså to løsninger på denne oppgaven. Vi får at x er lik minus 2, eller at x er lik pluss 2. Og det stemmer overens med det som vi har på grafen vår. Denne oppgaven kan vi faktisk regne ut på en enklere måte, men det skal vi se på i en senere video.